Da har jeg fått med meg Magnus Kars, som underviste I fysikk på NTNU, og dere har prøvd ut studentresponssystemer I undervisningen. Kan ikke du fortelle litt om hva dere har gjort og hva dere har prøvd ut? Ja, tanken å innføre et element av aktiv læring i forelesninger. Forelesningene kan jo fort være ganske tettpakka greier med mye enetale, så, og da tenker jeg at vi må ha prøv å ha et element hvor vi innfører noe aktivitet som studentene selv må gjøre. Og da falt valget på SRS da, som en mulighet som ikke alt for ressurskrevende, men som hvor litteraturen viser at studentene og I og for seg faglærer får mye ut av det. Mm. Hva konkret gjorde det? Altså, veldig mange kjenner jo Kahoot. Vi på NTNU nå, og Kahoot jo på en måte født her som studentprosjekt opprinnelig. Men dere har valgt å bruke litt andre funksjonaliteter enn en vanlig Kahoot. Ja, vi gjorde det fordi at vi kom frem til at Kahoot det en spillbasert SRS. Den baserer seg I stor grad på konkurranse, på individuell konkurranse og et tidvis voldsomt tidspress. Og vi mente da vi hadde belegg for å si at det var ikke elementer som I stor grad fremmer læring. Så vi var på jakt etter et studentresponssystem med funksjonaliteter som ga rom for diskusjon. Både mellom studenter, men også mellom studenter og faglærer. Og ja, det var vel egentlig tanken. Og videre så det at de her faglige diskusjonene, det ville jo innebære for studentene så ville det jo innebære en oppøving I det å argumentere faglig. Men det også like fullt en oppøving I det å forstå. En del studenter har intervjuet I at det jo først I det øyeblikket du skal sette ord på det du har lært, at du får en sjekk på hvorvidt du har forstått det eller ikke. Og sånn sett så kan de her faglige diskusjonene som dukker opp I en sånn SRS-sesjon med rom for diskusjon, de kan fungere godt. Så dere hadde altså utgangspunktet dette med at den konkurranselementet I Kahoot, det kunne være forstyrrende. Så valgte du å implementere mer sosiokulturell læringsteori. Kan du fortelle litt om hvordan typ økt så ut hos dere når dere brukte... Ja, da stiller faglærer et flervalgsspørsmål. Helst med så mange gode, både riktige og gærne svaralternativ som mulig. Og da vil du gjerne ofte ha flere enn fire? Ja, jeg vil gjerne ofte ha flere enn fire svaralternativ, for jeg synes det kan være veldig greit å som default ha et vet ikke alternativ. Fordi at I fravær av det, så vil jo den svarfordelingen som dukker opp kun gi et falskt bilde på studentenes forståelse. Men hvis du lar dem få muligheten til å signalisere at de ikke vet, eller det finnes andre SRS-er som gir deg mulighet til å velge et svar, men å flagge hvorvidt du usikker eller ikke. Men uansett, vår løsning ble da å innføre et vet ikke alternativ, men dersom vi da kun hatt fire svaralternativer, så hadde det da vært tre muligheter igjen for både det riktige og to gærne svar, og da begynner fort elimineringsmetoden og trøy. Dere hadde altså først, så satt du en student til å svare på disse multiple choice-ene. Ja, det var gangen I det. Ja. Men så etter det, så vanligvis jo folk da ferdige, har kåret en vinner I Kahoot, men det gjorde ikke dere. Fortell om veien videre. Ja, det vi faktisk gjorde, det var at faglærer presenterte et spørsmål og ba da studentene om å gå sammen og diskutere hva de trodde var riktig alternativ og ikke minst hvorfor. Og etter at den diskusjonen da var over, det ble som regel avslørt ved at det oppstår en sånn liten sånn lydmessig dipp i salen, så sa faglærer at ok, nå høres ut som dere ferdig, nå kjører vi avstemning. Og studentene stemmer da med sine mobiltelefoner individuelt. Det kommer opp en svarfordeling. Og faglærer tar da basert på svarfordelingen selvfølgelig, og foretar en gjennomgang, ikke kun av det riktige alternativet, men også av de gærne. Fordi også de som har svart feil må få
en eller annen fornuftig begrunnelse for hvorfor det de har valgt var feil. Det kjempefornuftig, for de som valgte feil, de trodde jo det var riktig. Ja. I veldig mange Kahoot-settinger så blir jo de da sittende og klø seg i huet og viser hvorfor var ikke det jeg svarte riktig. Så det jo en kjempetilnærming. Ja. Og det glemt å si at i forkant av den lærergjennomgangen av de riktige og gærne alternativene så ønsker som regel faglærere å invitere de ulike perspektivene i en plenumsdiskusjon og da det viktig for faglærere at han eller hun da forholder seg relativt neutral og bare aksepterer de synspunktene som kommer inn før han eller hun da eventuelt føler at nå har vi noe nettningspunkt, og så kan man da trø inn mer i lærerrollen og ta en vurdering av de ulike perspektivene som har kommet inn, og som da går over i en gjennomgang av riktig og gærne alternativ. Er det da slutt, eller gjør man noe mer etter dette? Da det som regel slutt. Du kan si at sånn som vi gjorde det, og det var mye på grunn av praktiske hensyn, var det at de her SRS-sesjonene utgjorde tross alt relativt små drypp i en ellers standard forelesning. Du kunne ha sett for deg en situasjon der du stilte 3 sånne SRS-spørsmål, relativt omfattende SRS-spørsmål i en forelesning, men der du da ikke egentlig har en tradisjonell forelesning, men der SRS-spørsmålene utgjør utgangspunktet for gjennomgang av nytt stoff. Og det vil ha masse fordeler med at du kan da stille du kan da lodde studentenes forkunnskaper om et bestemt tema, og etter at de da har svart på det spørsmålet, så vil en del av dem forhåpentligvis være såpass koblet på tematikken at det å da gå inn og gjennomføre eller gjennomgå nytt stoff vil oppleves mer relevant enn om faglærere bare hadde startet med papirbunken og begynt å skrive. Så da det på en måte SRS-en som initierer undervisningen og blir Ja, det utgjør navet i undervisningen, da. Og jeg tror at det kan være en fornuftig vei å gå, altså. Men det på ingen måte en enkel sak. Det er vanskelig nok å komme opp med gode konseptuelle oppgaver. Og ikke minst så er det vanskelig å komme opp med gode, gærne alternativ. For de gærne alternativene bør helst være designet sånn at de skal kunne avsløre en eller annen misoppfatning, eller la oss nå si en eller annen enten en konseptuell misoppfatning, eller kanskje en regnemessig blunder. Sånn at faglærere på bakgrunn av den svarfordelingen forhåpentligvis kan si noe kvalitativt om at ok, her var det en del studenter som hadde den misoppfatningen, og så videre og så videre. Så kan jeg forhåpentligvis, hvis faglærere da gjør jobben sin, så kan faglærer da bruke den informasjonen fra den svarfordelingen til å utforme fremtidig undervisning. Hvis det nå viser seg at spørsmålet var for vanskelig, for eksempel, så mens faglærer da hadde en forventning om at det her burde han kunne, så bør jo faglærer ta affære dersom det viser seg at ingen kunne. En del av det du har forklart meg nå, det det du kaller for peer instruction. Men kan du forklare mer sånn sekvensielt, hva peer instruction? Ja, det da en sekvensiering av en SRS-sesjon, der faglærer som alltid stiller et, la oss si et flervalgsspørsmål, det jo det som alltid sted. Så instruerer faglærer om at nå skal hver enkelt student tenke for seg selv, ikke samhandle med andre, tenke for seg selv. Og får da et minutt eller så på det, så det en individuell avstemning basert på den tenkepausen. Da det viktig at den svarfordelingen fra den individuelle tenkepausen ikke vises for studentene, fordi det kan i stor grad påvirke den påfølgende parediskusjonen. Så, etter at studentene da har stemt individuelt, så instruerer faglærer om at nå skal vi gå sammen 2 og 2 og diskutere hvilket alternativ er riktig, og ikke minst, hvorfor er det riktig. Og så går man da sammen 2 og 2 studenter og gjør det. Og etter, la oss si, et par minutter med diskusjon, så er det klart for en andre avstemning. Hvor man da fortsatt stemmer individuelt, men kanskje har man da blitt overbevist om andre argumenter enn det man selv tenker på. Eller for den del man kan være helt enig, eller man er på et eller annet vis klart å overbevise sin sideperson om at man selv hadde riktig. Men uansett, man foretar da en ny avstemming.
Og så når den avstemningen over, så kommer da svarfordelingen som regel fra både første og andre avstemning opp på tavla. Og faglærer og alle studenter kan da se hvorvidt, selvfølgelig både svarfordelingen fra første avstemning, men også hvorvidt den diskusjonen har bidratt til at svarene graviterer mot et spesielt alternativ. Og faglærer får jo da et inntrykk av hvorvidt de faglige diskusjonene faktisk til hjelp, da. Og det tror jeg også kan være en veldig sånn, hva skal vi si, en veldig umiddelbar belønning for faglærer, at han eller hun ser at, ok, det å sette av tid til å la studentene diskutere, det har faktisk noe for seg. For som regel så er det sånn at om svarfordelingen er litt aparte på første avstemning, så tenderer det mot det riktige alternativet etter den studentdiskusjonen, da. Tusen takk, Magnus, for at du delte dine erfaringer om SRS, studentresponssystemer.